my demon hurts. Hurts. Henrik Ingebrigtsen, sølvmedalje på EM på distansen, og du tar han gullet her I NM. Etter en suveren avslutning, og inn til mål og mesterskapet I dette øyeblikket, Sveva og Sigurd Skjeseth. Ja, nå gjenstår kun 100 meter, og det nok så suveren løping her fra Henrik. Godt løp også fra Kjalvegutten, men seieren går til Henrik på Mestre, nå. Vi lever på trening. Merkelig.